Ja, velkommen alle i salen på Folkets hus i Sauda og de som følger oss på nett. Denne debatten blir strømt. Jeg heter Tom Hetland og skal lede dere gjennom denne debatten om legekrisen i distrikts-Norge. Dette er en opptakt til Coconomics-festivalen i Stavanger. Vi begynner på topp her i Sauda og besøker seks forskjellige plasser rundt om i fylket før den store festivalen, økonomifestivalen, begynner neste onsdag. Så vi skal være i Sauda, Ålgård, Bryne, Egersund, Hjelmeland og Sandnes før festivalen begynner. Og vi velger da lokale tema som det er stor interesse for, og så har et visst økonomisk tilsnitt. Og det er ikke tilfeldig at vi tar opp legekrisen her i Sauda, for Haugesunds Avis kunne i sommer fortelle oss at Sauda er den kommunen i landet der flest mangler fastlege. 3 av 4. Men Sauda er ikke enestående. Dette er et problem ikke bare i distrikts-Norge, men faktisk også i ganske mange av de større byene. Legene klager over stor arbeidsbelastning, pasientene frykter for å stå uten fastlege, og politikerne leter etter løsninger. Hva må gjøres? Det skal vi kanskje få et svar på her i kveld. Vi skal debattere en stund i panelet, og så skal dere i salen, de som er interessert i det, få komme til med spørsmål og kommentarer etter hvert. Da skal jeg få presentere deltakerne. Først Inger Cecilie Sørheim, som er fastlege, har vært 8 år i Sauda, 2,5 år i Vikedal. I tillegg så har hun en bistilling på Universitetet i Bergen, der hun driver med undervisning av legestudenter, og hun er engasjert i prosjekt Vestlandslegen. Så har du også en fortid i kommunepolitikken i Sauda, stemmer ikke det? For Senterpartiet, men du er ute av politikken nå. Så her i kveld er du bare lege. Ja. Så har vi landets yngste ordfører. Du er vel lei av å høre det allerede, tenker jeg? Nei, jeg blir ikke lei av det. Ja. Du er for så vidt en del av dette problemet, for det at du hadde stått i avis og tenkt å utdanne deg til lege. Ja. Så ble du ordfører i stedet for, og så dermed så blir det studiet utsett i 4 år. Så kommer vi til stortingsrepresentantene. Det er Margret Hagerup fra Høyre. Hun er fra teamet på Jæren, sitter i utdannings- og forskningskomiteen. Og jobbet den tiden hun var i det sivile, hadde jeg nær sagt, med personalledelse og endringsledelse. Og til slutt Tove Lise Madland fra Arbeiderpartiet på Vindafjord, sitter i helse- og omsorgskomiteen. Det er jo den rette komiteen sammen med utdannings- og forskningskomiteen til å debattere dette temaet. Du har også en bakgrunn fra helsesektoren. Du er helsefagarbeider av utdanning. Så her er det kompetente folk. Da begynner vi med hverdagen. Inger Cecilie, kan du beskrive hvordan det er å være fastlege i hva skal vi si, Indre Ryfylke, Nord-Rogaland? Ja, det er klart jeg kan det. Å være fastlege i distriktet, det er en helt fantastisk kjekk jobb. Og jeg har vært i Sauda i mange år, og nå er jeg i Vikedal. Små plasser, begge deler. Jeg synes det er utrolig kjekt å få være fastlege, og få bli kjent med folk og familier og generasjoner over tid. Alle deler av livet, fra fødsel til grav. Det er en utrolig givende og kjekke jobb. Mm. Samtidig er det klart at det er en krevende jobb, med stor arbeidsbelastning og stort ansvar. Er mye mer alene enn en er på et stort sykehus, og mindre folk rundt seg. En
får et helt annet forhold til pasientene, som jeg er veldig, det synes jeg er veldig kjekt da. Men hvis det en så kjekk jobb, hvorfor det så få som vil ha den da? Jeg tror det mange som vil være fastleger. Jeg tror ikke det så beksvart som det. Men det klart at dessverre så har fastlegejobben fått et noe dårlig rykte. Og det skyldes jo mye av de sakene som har kommet de siste årene om fastlegekrisen, med en høy arbeidsbelastning og et stort ansvar som mange opplever at ikke er forenlig med et vanlig familieliv. En har travle dager på dagtid og har gjerne legevakt i tillegg som kommer på toppen av en full jobb. Og så er det enormt mye, vi kaller det papirarbeid, altså administrativt arbeid med oppfølging som kommer i tillegg. Er det blitt mer av det de siste årene? Ja, absolutt. Nå har jeg jobbet som fastlege i 10 år, og jeg merker veldig forskjell. Og det mange mener at det skjedde etter samhandlingsreformen i 2011, skjedde det en del ting, men det skjer ting hele veien med at sykehuset legger mer over på oss fastlegerne. Mm. Sykehuset er også presset, og legger mer og mer arbeidsoppgaver over på fastlegerne, mer ansvar for oppfølging av pasienter. Og så øker, det virker som arbeidsmengden bare generelt øker. Fastleger som har vært enda lenger i yrket enn meg, sier jo at de kan ikke ha en så stor lista nå, som de hadde for en del år siden, for det at arbeidet per pasient, det stiger og stiger. Og noe har noe med samfunnsutviklingen å gjøre, og noe har med oppgaveoverføring fra sykehuset. Det er kanskje noen i salen som lurer på hvorfor du flyttet fra Sauda til Vikedal. Ja, jeg ser mange kjente fjes. Det er helt sikkert. Og da kan jeg benytte anledningen til å si til alle at det gjorde jeg ikke med lett hjerte. Det er klart at jeg ønsker å fortsette i Sauda, men det ble over tid en stor slitasje knyttet til flere ting, som gjorde at jeg valgte å begynne i Vikedal. Og det, ja, det handler om... Det er vanskelig å forklare med enkle ord. Det handler på en måte om, litt om summen av alt. Det er klart at det er en krevende jobb med stor arbeidsbelastning, og da er det ekstremt viktig å ha et godt arbeidsmiljø. Det er ekstremt viktig å oppleve god støtte fra kollegaer og ledelse, og ha det kjekt på jobb. Og så har det vært en del uro i arbeidsmiljøet og en del utfordringer i Sauda med utskiftning. Og det har vært i veldig mange år, som gjorde at, ja, at ting etter hvert ble vanskelig for meg her. Til slutt, nå går vi videre til de andre, men hvis du skulle trekke fram en ting, på en måte det viktigste av det viktigste, så kunne hjelpe til å løse fastlegekriser. Hva skulle det være som en utfordring til politikerne? Det måtte være, hvis jeg skal si noe helt generelt, så måtte det vært å ta godt vare på de som ønsker å bli fastlege. Prøve å finne fleksible løsninger som gjør at en kan komme dem i møte og finne en måte å jobbe på som gjør at de kan ha et godt liv, både på jobb og ellers. Ok. Vi får høre i kveld hva de har å si, og så går debatten sin gang. Håvard, hvordan påvirker legemangelen Sauda? Den påvirker oss på flere måter, men jeg tenkte først å bare, ikke for å rose, male noe rosenrødt, men å nyansere litt, for du sier at 3 av 4 Sauda mangler fastlege. Det er jo feil. Mangler fast fastlege. Fast fastlege, ja. Det er riktig. Alle i Sauda har tilgang på allmennlege. Og det er i grunn et viktig poeng. Men så er det utfordringer med mye bruk av vikarlege og så videre. Og så legevakt er et annet poeng. For da jeg var 5 år i Bergen, så knakk jeg armen. Et alvorlig brudd i vekstsonen. Da ble jeg kjørt til legevakten i Bergen sentrum og måtte vente 5 timer på å se lege. Det gjør en ikke i Sauda. En får øyeblikkelig hjelp, og det er en kvalitet en skal ha med seg i debatten. Og så til utfordringene. For det vi sliter med, som veldig, veldig mange andre kommuner, særlig distriktskommuner, er rekruttering. Vi sliter med å få leger til å velge Sauda, og bo her og jobbe her.
Og det medfører et annet problem, og det er kontinuitet i fastlegeordningen. I dag har vi en fast ansatt lege og 5 vikarleger. Det betyr at hvis den er kroniker, en rus- og syk pasient, eldre, særlig kanskje, som havner på en vikarleges liste, da, som det jo er stor sannsynlighet for, så får en ikke den pasientoppfølgingen. Altså, legen nå har ikke tid til å bli kjent med pasienten. Legen har ikke tid til å bli kjent med systemet rundt. Ja, for det er jo hele poenget med fastlegen. Det er hele poenget. Ja, fastlegeordningen skal jo være. Det var jo ment som den gamle husmannslegen som kommer hjem til deg når du har vondt i halsen og så videre. Så det var kanskje litt idealistisk, men sånn ble det ikke. Men legen har ikke tid til å bli kjent med hverken pasienten eller systemet rundt, helsestasjon, hjemmetjenesten, NAV, skolevesenet. Så det er store problemer, og så er det også en annen ting som denne debatten om helse ikke bør handle om, nemlig kroner og øre. Men det medfører en vanvittig økonomisk konsekvens for Sødder kommune, med så stor bruk av vikarleger. Altså for å ta legevakten da, for at den skal, i Sødder så har vi med leger som jobber sånn alene på legevakt, og når en skal jobbe legevakt, så må en på en måte være kvalifisert for selvstendig legevaktsarbeid. Veldig få av vikarlegerne er kvalifisert for selvstendig legevaktsarbeid, og det betyr at en må ha bakvakt for den legen, som betyr at vi på en måte må betale dobbelt opp på legevakt, så det påvirker kommunen på flere måter. Men er det andre ting? Nå er jo du fersk i salen, og har du en plan for hva Sauda kan gjøre mer enn dere gjør i dag? Jeg tror hvis jeg hadde et svar på det du spør om, hvordan løser legekrisen i distriktene, så hadde jeg startet et konsulentfirma og leid meg rundt og blitt søkkerik. Så jeg har ikke svar på det, men administrasjonen skal legge frem en sak for kommunestyret, der en presenterer ulike modeller, og jeg har ikke lyst til å stå her og på en måte komme med løsningen før jeg har fått det kunnskapsgrunnlaget. Men jeg skal ta litt av det. For Suldal kommune har prøvd noe. De har prøvd intervallturnus, lyst ut sånne stillinger, eller Nordsjøturnus da, som jeg kanskje er tjent med. Der fikk de 20 søkere. Så det går an å prøve ut for å fastlegge ordningen. At en har leger som jobber 2 uker intensivt, og så 3-4 uker fri, og så alt dette der. For legevakt så kan en prøve som helsepersonellkommisjonen peker på, nemlig å inkludere flere yrkesgrupper inn i legevaktsarbeidet. Faste sykepleiere på legevakt, gode bakvaktsløsninger og så videre. Så det er mye en kan gjøre, men jeg vil ikke konkludere før jeg har sett administrasjonen. Nei, og da kan vi spille ballen over til stortingspolitikerne. Jeg lurer på om vi skal begynne med du som på en måte sitter med makten, da, selv om du ikke sitter i regjering. Har Arbeiderpartiet en plan for hvordan dere kan bedre denne situasjonen som alle er enige om er ille? Hva kan gjøres? Vi har allerede begynt arbeidet. Vi begynte med en gang regjeringen ble settlet og statsråden var på plass. Vi har en energisk statsråd som virkelig har mange tanker og vil mye. Så det vi har gjort, men som vi ser ikke er nok, det er jo at vi har bevilget penger. Mer penger inn i ordningen. Vi har nå bevilget nærmere 1 million inn i ordningen. Men så har vi også gjort noe av det som her ble sagt fra fastlegen. Dette med basistilskudd, altså det når du er fastlege i dag, så har du stor, nå skal jeg ikke bli sånn veldig detaljert, men når du er fastlege i dag, så har du en næringsvirksomhet. Og der får du et tilskudd til, og det vi har gjort, vi har gått inn og endret basistilskuddet, heter det på sånn fint, og det betyr at legen kan ha mindre pasienter på liste si, og følge godt opp det han har, og ikke tape penger. Og så har vi ble beskyldt for at vi setter ned veldig mange utvalg. Men jeg er veldig stolt av det, for jeg mener da bygger vi en politikk på kunnskap. Og allmennlegeutvalget, det ekspertutvalget, det har jo sett på dette her, hvordan organiserer vi det. Håvard var litt inne på det, hvordan gjør vi det. Jeg vet Sandnes kommune eksempelvis har prøvd det å ha leger i faste stillinger. Da har du den tryggheten, den økonomiske tryggheten, da har du den forutsigbarheten. Ja, gjelder ikke det i Sauda også? Jo da. Jo, Sauda, beklager, men det var sanne, så datt ned hovedet på meg først her. Det er mange kommuner som har prøvd den ordningen, så, og det som Håvard er inne på her nå, hvordan organiserer vi også, altså få flere yrkesgrupper inn på legekontoret. Altså en lege har utdannet seg til å bli lege. Han skal gjøre at folk blir friske.
han skal ikke sitte med kontorarbeid. Selvfølgelig så skal legen skrive journal, for det han nødt til, utenfor helsepersonellloven. Men altså, la legen være lege, og bruk andre faggrupper. Flere faggrupper inn, det sier også helsepersonellkommisjonen. Bare et spørsmål, også, bare spørsmål mens vi er der. For en konklusjon fra dette ekspertutvalget som du nevner, var at legene må bruke mindre tid på å skrive sykemeldinger. Altså lengre egenmeldingstid, slutt å skrive alle disse fraværsmeldingene til elever i videregående. Er det en vei å gå? Ja, det tror jeg at det er. Altså, jeg tror ikke vi skal lukke noen dører. Altså, det å ha en fastlege, det er vi enige om alle. Altså, det politiske spekteret er kjempeviktig. Det vil vi ha. Og da tror jeg, før vi har konkludert, ikke lukke noen dører, men vi åpner opp, og så ser vi. Men så var det bare å si en ting til. Når det gjelder LIS. Altså, LIS, det må du forklare. Ja, det skal jeg forklare. Og da forklager jeg gjerne pittelitt feil, men jeg gjør det veldig enkelt å si det som før var turnuslege. Men da ble turnuslegene plassert der de fikk beskjed om å gå. Sant? Nå skal de søke seg til en LIS-stilling. Men vi har kommet inn med flere LIS-stillinger. Og så har vi også gjort noe med legevakt. Vi har vært og gitt mer penger til legevakt. Og nå til kommuner i det som er kommunegruppe 5 og 6. Jeg antar at Sauda er enten i 5 eller 6 over, for du retter meg. Men det er med kommuner som har mindre enn 4000 innbyggere. For vi ser at de kommunene sliter ekstra mye. Og det har også vært snakket dette med interkommunalt samarbeid, med legevaktssamarbeid, hvordan får vi det til? Jeg tror vi må være der at vi ser på alle ting før vi konkluderer. Ja, Margaret Hagerup. Høyre sa det jo ved makten en del år, og i opposisjon nå, da var det alltid lettere å love. Har du noen bedre ideer enn de som har kommet frem så langt? Jeg tror nok det som er problemet til den regjeringen som sitter i dag, er jo at de satt i opposisjon og lovte ganske mye, og de skulle fikse og ordne opp i alt det som vi ikke klarte, og når de kom til makten, så var det nye utredninger. Litt sånn som Tove Lise sa. Dette her har vært en utfordring som har vært over ganske mange år, og klart det er en stor arbeidsbelastning for legerne, og det er jo noe som vi hører her også, som vi må anerkjenne. Men det vår regjering fikk til, vi fikk jo en handlingsplan i sammen med Legeforeningen og KS i 2020, som satte en del punkter som skulle settes i gang. Og det som denne regjeringen ofte gjør, er jo at de reverserer alt det vi holder på med, så skal de finne opp kruttet på nytt. Jeg tror det egentlig så kommer jo fasiten her fra legen og ordføreren. For dette legen sier at vi har lyst til å bli tatt godt vare på som fastlege og ha et godt arbeidsmiljø. Og så har vi en ordfører her, og de som er valgt i kommunestyret i Sauda er faktisk skoleeiere, de er legeeiere, de har et arbeidsgiveransvar. Og vi kan jobbe veldig mye med å utdanne de forskjellige faggruppene, men hvis de kommer i kommuner der det er et dårlig arbeidsmiljø, der en ikke tar tag i ting som er vanskelige, der en ikke sørger for støtte på den mandagskvelden eller onsdagsmorgenen, legen sitter i en vanskelig situasjon, så må en ha et faglig nettverk. Og jeg er jo litt sånn oppgitt over Rogaland at vi har lyst til å ha veldig mange kommuner, og vi skal i hvert fall ikke samarbeide, og hvis vi klarer oss med interkommunale samarbeid, så er det veldig bra. Men her må vi tenke litt større, for her er det ganske tunge pasientgrupper som vil komme inn etter hvert og som skal ha behandling, som vil trenge god legehjelp, og vi trenger jo gode leger, enten vi bor på Sauda, traff jeg noen her tidligere i dag som reiste langt vekk fra Sauda for å gå til legen, for å være sikre på at de får et tilbud. Så der er mange ting, men klart finansieringen som denne regjeringen har gjort, den premierer jo egentlig leger som har meg som kvinne som pasient. Kvinner og eldre, fordi at og det er sånn, ok, er du som lege du er opptatt av kvinnehelse, så får du mer penger. Så der er noen sånne logiske brister der. La meg bare ta den der fuglen i luften med en gang når du snakket om kommunesamarbeid og sånt, for det at det er jo ikke noe hemmelighet at dette med samarbeid over kommunegrensene, spesielt når det gjelder legevakt, har vært ganske omstritt i Sauda. Så du vil anbefale Sauda å ta opp den tråden igjen? Jeg vil nok tro at det er nok en del her i Sauda som antageligvis tenker at den gangen så skulle en kanskje gjort noe annerledes. Og nå er det ikke så lenge siden jeg var i Suldal. Jeg var på Høgskolen Vestlandet først på Stord og snakket om sykepleierstudenter. Så spør jeg, hvilken kommune bør jeg reise til for å se på en god måte å få sykepleierstudenter på? Og da sier de Suldal. Det hadde jeg aldri trodd,
Men Suldal har gjort noe riktig, for de sørger for at sykepleierstudentene får plass å bo. De får ting, de kommer, alt er på plass. Og så blir de møtt med hele kommunehelsetjenesten, alle fagområdene, alle som samarbeider om å gi et godt tilbud til den enkelte. Så du får et helt annet syn på helsetjenesten i kommunen enn du får hvis du bare kommer inn som turnus på eldreheimen eller andre plasser. Så det der med å tenke fagmiljøet, tenke at du skal bli kjent med hele kommunen, folkehelsekoordinatoren, helsestasjonen, du skal bli kjent med alle elementene, tror jeg gjør at du også blir styrket, enten du skal være som fastlege eller som sykepleier. Og det handler jo om å bygge lag og lage attraktive fagmiljø. Ok, kanskje over kommunegrensene da? Ja, men det mener jeg. Jeg mener en må kunne ta en telefon, og vi har jo Teams og digitale enheter i dag som gjør at da, hva er veien for at legene i Ryfylke da møtes jevnlig til å prate om vanskelige tilfeller? Eller jo, men det altså, å snakke om vanskelige ting kan en jo gjøre, men spørsmålet er jo om en skal ha felles tjenester, type felles legevakt. Hvis en ikke snakker om det, så gjør en i hvert fall en tabbe, tenker jeg. Altså, er dette en sak som kan komme opp igjen? Den kommer nok opp igjen når administrasjonen legger frem sitt forslag, og det blir jo en sak en må behandle politisk. Og så igjen, jeg har ikke lyst til å konkludere før jeg har fått et kunnskapsgrunnlag. Men jeg bare får spille banen litt videre, så denne ordningen den kom i 2001 har gått videre. I 2017 så sa Tom Willi Kristiansen, som er fastlegeordningens far, at innen 5 år så vil ordningen rakne. Det er nå 6 år siden. Så ordningen har vært underfinansiert. Det er klart hvis en sender ungene til å kjøpe taco, brus og helgegodt og sender dem med 10 kroner, så kommer de hjem med underskudd. Og det står LIS-einleger, altså disse gamle turnuslegerne, og venter på plass i flere år, mens kommuner er desperat etter de samme legerne. Sauda kommune skriker etter de legerne. De har kapasitet til å ta dem inn, og det er et økonomisk spørsmål. Og det er en ting jeg tenker en bør ta tak i. Universiteter stiller opp, sier at de kan ha medisinutdanning. Universitetet i Stavanger, for eksempel. Det er sånne ting jeg kan få til. Tove Lise. Ja, jeg bare i den rekla jeg ramste opp det vi har gjort, så nevnte jeg dette, Håvard, med flere LIS-innleger. For regjeringen ser jo at det er en propp. Altså, her står det ferdig utdannet leger, og så er det ikke plasser til å få dem ut. Så det vi har jo... Over 1000 nye LIS-stillinger har vi kommet med, så det gjør vi. Og så bare litt alt det som Margaret snakker om her, det handler jo om det som jeg sa, hvordan skal vi organisere denne tjenesten? For vi ser at det går ikke sånn som det er i dag. Vi må være åpne, og helsepersonellkommisjonen, vi kan ikke diskutere fastleger uten at vi har et skråblikk på det som står i helsepersonellkommisjonen. Og vi kan heller ikke diskutere fastleger uten at vi har et skråblikk på den folkehelsemeldingen som vi la frem. For dette her handler om folkehelse også. Vi sier altså at vi har en demografisk utfordring, ja, men ting har jo, som allerede her er beskrevet fra legen også, ting har jo endret seg. I løpet av de 22 årene hvor vi har hatt denne ordningen. Og denne ordningen er et gull, mener jeg. Og da må vi gjøre alt det vi kan for å få dette til å fungere. Alle skal ha en fastlege. Punktum finale. Et spørsmål. Utdanner vi nok leger i Norge i dag? Ja eller nei? Nei. Ja? Nei. Nei? Nei, det blir vel nei. Nei, vi prøver jo å utdanne så mange som vi kan. Men Norge er jo en av de landene med flest leger per innbygger, så det er jo rart at man ikke klarer. Tove Lise. Jeg vil faktisk si ja, jeg. Ja. Altså, vi har fire steder i Norge hvor vi utdanner, så skal vi ikke begynne å diskutere Universitetet i Stavanger og legeutdanning der, for den saken lar vi ligge. Men vi har 4 plasser. Oslo, Bergen, Trondheim, Tromsø. Vi har øket studieplassene der. Vi har studenter som studerer i utlandet. Vi fikk et Grimstad-utvalg. De la frem sin rapport i 2018, hvor de pekte på hva skal vi gjøre. Jo, vi må øke antallet studieplasser i Norge, og heller ta ned på de som studerer ute. Så vi har mange som kommer, men problemet er jo at de vil ikke bli fastlege. De enten forsker de, og det er bra. Det er kjempeviktig med forskning. Margaret, det vet du alt om hvor viktig det er. Og så blir de på sykehuset, og det er også kjempeviktig for spesialisthelsetjenesten, men det hjelper jo ikke oss som står her og diskuterer mangel på fastleger i distriktet. Ja, ok, altså jeg hører at vi kanskje ikke utdanner nok leger, men at det er et vel så stort problem at de ikke ender opp der de bør være. Sant? Ja, ja. Kan jeg kommentere det? Ja, nå kan du kommentere. Ja.
Jeg mener at vi må utdanne en mye større andel av legene våre hjemme i Norge. For det sånn som det nå, så er det jo nesten like mange som utdanner seg i utlandet som i Norge. Og det trenger jo ikke i utgangspunktet være noe galt i det, men det som en skal være klar over er at det er veldig mange universiteter og veldig, i utlandet, og veldig mange land i utlandet, der har de ikke det samme fastlegeordningen som vi har her. Og faget allmennmedisin er kanskje ikke like til stede i studiet. Sånn at jeg tror hvis en ønsker at flere skal velge fastlege, så må en i hvert fall styrke allmennmedisin på studiene. Og ha et større innslag av fastleger som underviser, ha et større innslag av allmennmedisin på studiet. Og det er det et større fokus på de norske universitetene. Enn i en del andre land der en ikke har den samme ordningen. Så ønsker en å på en måte utdanne flest mulig leger som har fått et best mulig innblikk i allmennmedisin, så må vi øke andelens utdannelse i Norge. Og i Norge har en jo også 6 uker utplassering hos en fastlege på det siste året i studiet. Jeg har studenter hos meg 2 ganger i året, som er 6 uker, for å se hvordan det er å være fastlege i distrikt. Det bruker jeg for alt det er verdt til å reklamere og prøve å vise hvordan kjekke jobb det er. Og det tror jeg er en fin rekrutteringsarena. Men føler du at det er en kamp i litt motvind, at det å være allmennlege og fastlege ikke har helt så høy prestisje som å spesialisere seg og jobbe på et sykehus eller drive med forskning? Ikke nødvendigvis. Men som sagt, fastlegeyrket har fått et dårlig rykte på grunn av veldig mye dårlig publisitet. Så jeg tror det er... Jeg underviser jo for medisinstudenter også, og har de hos meg i praksis, og da er det mange som sier at jeg har lest så mye negativt, jeg har hørt så mye negativt, men jeg kunne egentlig godt tenkt meg det. Jeg synes det virker som en fin jobb og et fint fag. Og da er det jo vår jobb å prøve å nyansere det bildet og vise de gode sidene, men også gjøre de bevisst på hva det er viktig å være obs på. Du må jo ikke gå inn i en kafferen som helst avtale. Det er jo lurt å være litt bevisst. Men hva er det de synes er negativt da? Er det lønn nå? Er det arbeidsbelastninger? Eller er det andre ting som skremmer de? Det som skremmer de er det bildet som er blitt tegnet i media de siste årene, om at det er en jobb som ikke lar seg forene med familie og fritid. For det er jo det bildet som har blitt tegnet, og som til en viss grad stemmer. Men det er jo det som skremmer de, for de som studerer nå, de er opptatt av å ha et liv utenom. De vil ikke bare være lege, de vil ikke ha det som en livsstil, de vil ha et liv utenom, de vil ha tid til familie, venner, reising, fritid, barn og så videre. Så det er det som skremmer de, at de har fått et inntrykk av at det er en jobb som ikke lar seg forene med andre ting i livet. Håvard? Og mens du er inne på det der med, for jeg tror litt av det som har skjedd siden ordningen kom, er at samfunnet har beveget seg voldsomt. Vi lever i et dynamisk samfunn. Og når ordningen kom, så var det gjerne disse gamle mennene som var allmennleger og hadde jobbet i 30 år og var vant med å jobbe mye. I dag, og lenge, så har det vært gradvis flere og flere kvinnelige studenter. I dag er over 70% av de som studerer medisin kvinner. Unge leger i dag og medisinstudenter har helt andre krav til arbeidsmengde versus fritid. Altså tid er penger, men penger er ikke alt, ikke sant? Så dette med tid til familie, jeg tror det har fått et helt annet fokus med oss yngre da, som... Jeg ønsker å jobbe og... Ja. Jeg tror vi er inne på noe viktig her, for språk er makt. Og jeg har jo sagt litt sånn tullet de siste ukene at det er ikke karrierefremmende å være stortingspolitiker heller lenger. For enten du... Men det er litt sånn alvor i det, for enten du snakker om oss politikere, som jeg har hørt 3 ganger i dag, eller du snakker om leger eller lærere og sykepleiere, så har vi en samfunnsdebatt der vi snakker om at det er en krise, så er jo sannheten at vi kommer ut og mangler folk i alle yrker. Vi trenger yrkesfagarbeidere, vi trenger ganske mange, og så er det hvem har lyst, jeg pleier å si, hvem har lyst til å sitte på Stortinget. Den gangen jeg har lyst til å gå ut og komme og sørge for at vi får stemmer fra samfunnet rundt. Og derfor er det så viktig at vi snakker opp dette her. Jeg har snakket med legestudenter, studenter på lærerhøyskolen, som sier at da, hva er det dere ønsker for oss politikere? Ofte er det jo penger. Hva vil dere ikke snakke om? Nei, vi vil at dere skal snakke opp dette her. Vi vil at dere skal si at dette, for vi har valgt oss å ta den utdannelsen. Og så er det som en er inne på her, med at det handler jo om et arbeidsmiljø, det handler jo om å være gode arbeidsgivere, men så må vi få vekk arbeidsbelastningen. Og du hadde jo et stikkord ganske tidlig, som bare, da kjente jeg at jeg ble ganske gira, og det handler jo om legers rolle i sykemeldingsarbeidet. For det er noen år siden nå at jeg var ute og hadde et utspill om at jeg er bekymret for at leger i stor grad sykemelder ut av arbeidslivet.
Og det jo fra min tidligere jobb som HR-leder i Asker Rogaland, ganske stort logistikkselskap, der jeg ser at da, når leger lager en sykemelding da, basert på det pasienten sier og forteller i løpet av de 15 minuttene, så er det jo veldig sjeldent at det er noe funn som gjør at nei, du må sykemeldes fra mandag til søndag, fordi at du feiler det og det. Og så mister du egentlig ganske verdifull kommunikasjon mellom arbeidsgiver og arbeidstaker, hvis du trenger lege, hvis du trenger NAV. Så jeg veldig glad for at du, Tove Lise, sier at det må vi snakke om, for enten det Høyre eller Arbeiderpartiet som begynner å diskutere disse tingene, så blir det fort en polarisert debatt med at nå skal du rasere sykelønnsordningen, nå skal du gi makten til arbeidsgivere. Nei, men vi vet i dag at det er veldig mye god helse i å kunne være på jobb. Og når du er syk, så må vi klare å finne de gode modellene. Og jeg tror sånn som modellen er i dag, så er det mange leger, kan jeg kanskje korrigere meg hvis det er feil, men mange leger sier jo i dag at de vil ikke ha denne her portvokterfunksjonen, for den har, de vil behandle og gi medikament. Altså, og så er det noen i Høyre som ikke er enige med meg i dette her, for de er redde for at vi senker eller hever terskelen inn til fastlegen og legen som skal kunne gi behandling. Men jeg tror vi må diskutere dette, for det står jo også i ekspertutvalget som regjeringen har satt ned. Vi er nødt til å se på de oppgavene, sammen med fravær i skolen. Der er en del administrative oppgaver som ikke gjør folk friskere, men som kanskje også hindrer folk i å være en del av arbeidslivet i større grad enn de er i dag. Ja, interessant. Kan vi få en koalisjon om det, kanskje? Håvard, også... Bare en kommentar, for det som deler dere to litt, uten at meg og dere skal bli dårlige venner, er at Høyre ønsker jo på lang sikt å spare penger, ikke sant? Uansett om det er dårlige tider, gode tider, eller høsttider, eller hva det måtte være. Og primærhelsetjenesten, en fungerende og robust primærhelsetjeneste, sparer penger. Det er meint for å være samfunnsøkonomisk lønnsomt. Altså, ta pandemien for et eksempel da. Hadde en ikke hatt en robust fastlegetjeneste og en primærhelsetjeneste da, så hadde presset på spesialisthelsetjenesten og sykehusene, det hadde kollapset. Så dette her er forebyggende arbeid, det sparer oss for millioner. Bare for å ta et eksempel. I Norge velger 650 årlig å ta livet sitt. Psykiske lidelser blant unge er et kjempeproblem. Altså, det dør litt i overkant av 100 i trafikken, og fokuset på trafikksikkerhet er enormt, men det skjer lite på den siden her. Og det forebyggende arbeidet starter i kommunene, hos fastlegen. Hvis fastlegen klarer å plukke dette opp sammen med NAV, altså skolen, helsestasjon, alt dette der, etablerer tidlig dialog, så kan en spare samfunnet for millioner av kroner. Og sosial arv er en ting. Altså, problemer går i generasjoner. Så hvis en fastlege klarer å rydde opp i dette her, og det må jo være noe av det som er så givende, så klarer en faktisk å spare generasjoner for problemer. Så det bør jo kanskje være en motivasjon også, da, til å bli... Du bare må plikke, men den må være kort, for jeg har flere her. Jeg tenker bare her, pris. Godt skrøy til regjeringen under pandemien for håndteringen som var der. Men dette handler ikke om å spare penger, dette handler om å avlaste legerne, og det handler om å se oppgavefordelingen på en helt annen måte, og da nytter det ikke å stå og skyte hverandre i hovedet med at det handler om penger, fordi at forrige regjering, denne regjeringen, har satset penger på det, men vi er ikke helt enige om retning, og vi vil ha mer involvering av aktørene på det. Men vi må ha en bredere debatt hvis vi skal løse dette. Ok. Inger Cecilie? Yes. Jeg vil litt tilbake til Sauda. For det la det ikke være noen tvil om hva jeg mener om situasjonen her i Sauda nå. Den er helt prekær. Det er ikke greit sånn som det er. Det er en fastlege på 6 hjemler. Det er 765 folk i Sauda som har fastlege. Det er mindre enn 17% av befolkningen. Så jeg vil ikke at vi skal komme vekk fra det faktum at her er det en prekær situasjon. Det er en fastlegekrise, og det må vi bare si rett ut, tenker jeg. Og det har pågått over lang tid, opp og ned, men altså de siste 10 årene så har vi hatt rundt 60 leger innom. Så dette er jo ikke noe nytt. Dette er noe som har pågått over tid, og noe som vi må tørre å snakke om, og sette ord på, og gjøre noe med. Og det som jeg er aller mest opptatt av, er vi må anerkjenne hvor ekstremt viktig det å ha en fast fastlege, altså kontinuitet hos fastlegen, hvor viktig det er for kvaliteten på tjenesten. På en måte, hvis vi mister det av synet, så kan vi jo legge ned hele fastlegeordningen. Men det er jo det det handler om, og det er jo det dere kommer inn på ad forskjellige omveier her, enten det er om sykemeldinger eller selvmord, sant? Altså, det handler om å ha en lege som kjenner deg. Det er en ekstremt
viktig kvalitet, det ekstremt verdifullt. Og det jo det, altså når det har vært 60 leger innom i Sauda de siste 10 årene, faste og vikarer, og lengre og korte perioder, altså Sauda folk fortjener bedre. Altså det ikke godt nok, vi kan ikke ha det sånn. Og da nødt med å starte med å anerkjenne hvor viktig det å ta vare på de fastlegerne som her. For vi vet det vanskelig å rekruttere på grunn av fastlegekrisen. Et spørsmål før Tove Lise får ordet. Litt av problemet at Sauda ikke attraktivt nok som en plass å bo og jobbe? Altså, litt av problemet i dag jo at en lege har gjerne med seg en partner som også har høy utdanning og vil ha en arbeidsplass. Tilbudet stort nok av den typen arbeidsplasser, og det en del av problemet? Ja. Det handler jo om to ting. Rekruttering, å få folk til å komme, og to, kontinuitet, å få folk til å bli. Og når det gjelder rekruttering, så er det klart at vi lider jo under det å være en liten plass innerst i en fjord. Det ikke så lett å få folk til å komme her og søke på jobber her hvis de ikke har noe tilknytning. Og særlig nå, med fastlegekrise egentlig overalt i landet, det har også spredt seg til byene, så er det ekstra vanskelig. Men desto viktigere jo da punkt to, at en må klare å ta vare på de som her, og de som vil være her. Og det jo der jeg mener Sauda kommune har ikke klart å gjøre en god nok jobb, i de 10 årene jeg har vært her i alle fall. En har ikke klart å lage gode nok og fleksible nok løsninger som har gjort at folk har villet bli. Og for eksempel, jeg har fått lov til å sitere to tidligere kollegaer av meg, som var et legepar som var her med 3 barn. De var fra Stavanger, men de elsker å bo i Sauda. De fikk et stort nettverk her, sikkert noen venner av de her i dag. Og de ville gjerne kjøpe hus og bosette seg her. Men som hun sa, da, så sa hun at det jo et paradoks at de fleste flyttet til bygda for å få et roligere liv. Vi måtte flytte tilbake til Stavanger for å få et familievennlig liv. Og det klart, det sier en del om at da har vi ikke lykkes i å klare å få det til, og ta vare på folk. Der har Håvard en utfordring, men nå må Tove Lise få ordet, for hun har ventet lenge og tålmodig. Ja. Ja da. Det var nesten så jeg ble sånn lokalpolitiker i Vindafjord igjen. Jeg kjente at jeg ble når det ble snakk her. Men alt dette som er sagt, det handler om en god fastlegeordning. Altså skal vi få dette til? Så jeg bare lyst til å si til Margrethe, så ikke du springer tilbake på Stortinget i morgen og sier «Jo, Tove Lise, hun helt enig med meg nå». Det jeg sa innledningsvis, det var at vi må ikke lukke noen dører, og det sier også ekspertutvalget, sant? Her må vi snu på alt, og så se om hva skal vi gjøre for å få ting til. Og så handler det om, som dere allerede sagt, dette med fremsnakking. Det gjelder ikke bare leger, det gjelder alle i offentlig sektor. Jeg har en sånn, ja, nå er stortingspolitikeren i en gruppe for seg selv, men hvis jeg som helsepersonell selv, helsefagarbeider, ja, jo, jeg jobber i eldreomsorgen, det er bare et slet og et ork. Altså, det er blitt veldig mye sånn, og da tenker jeg, da kjenner jeg litt, ikke bare litt, men jeg kjenner et stort ansvar for det selv, som helsepersonell. Hvordan er det jeg driver og fremsnakker min egen jobb? Men klart, det er jo en grunn for at, altså, hvordan er arbeidsmiljøet, hvordan er arbeidshverdagen og alt dette her, men vi kommer ikke utenom at vi snur og vender på alt, og at vi ser på oppgavefordeling, og vi er nødt, som jeg sa helt til å begynne med, nå må legen få lov å bli lege, det han har utdannet seg til, og så må vi nå kunne legge profesjonskamper til siden, og nå vet jeg ikke, jeg tråkker på noen ømmet her, for det er veldig vondt å begynne å snakke om profesjonskamp, men det så ærlig må vi også si, det er også en del av problemet. Nå må vi være vågelige og våge å se og prøve i alle fall. Kort ifra Margrethe og Håvard, og så skal jeg bare stille ett spørsmål til dere, og så skal salen på ordet. Margrethe. Nei, bare si, det ligger jo veldig mye bra i helsepersonellkommisjonen, så jeg håper jo at regjeringen inviterer til en bred debatt på det. For der må vi egentlig ha en debatt med innestemme og ikke lukke noen dører. Men jeg kunne jo tenkt meg at legen hadde tatt på seg kommunestyrerepresentanthatten eller ordførerhatten. For du sa jo innledningsvis dette her med arbeidsmiljø. Og hvis du hadde sittet i ordførerstolen, hva er liksom topp 3 ting du vil ha gjort for å sørge for at det er leger som kommer til Sauda i fremtiden, at de blir værende og at det snur den trenden som er nå?
Då ska du få säga si det och så få hålla. Det var det jag hade tänkt att spöra igång och Ja ja, men ja, men då Ja, nå er det på en måte ikke ordføreren direkte som gjør det, kanskje, men hvis en tenker at jeg var administrasjonen da, i kommunen, for eksempel. Er det de som har makt og ikke ordføreren? Nei, men det er jo de som på en måte... Det er jo ikke lett for ordføreren å gjøre alt dette i praksis selv. Han må jo sette rammene for det, og så blir det utført av kommunen, tenker jeg. Ja, hva skal en gjøre? Lytt til legene, snakk med de som har vært her, snakk med de som har tilknytning til Sauda. De som har vært her og har sluttet, de som har vært her og fortsatt bor her. Lytt til hva de sier og prøv å tenke gjennom om man kan gjøre ting annerledes fremover. Når det gjelder rekruttering, opprett en relasjon til alle med tilknytning til Sauda. For eksempel hvis Håvard senere, etter han har vært ordfører og sånt, skal studere medisin en plass. Hvis jeg hadde vært i Sauda kommune da, så ville jeg hatt en relasjon til han helt fra starten av. Har en relasjon, større sjanse for at de kommer tilbake. Og så vær bevisst på betydningen av et godt arbeidsmiljø. Det kan ikke undervurderes. En trenger sterk kollegial og lederstøtte i en sånn jobb. Og så, her i Sauda, må en tørre å se på organiseringen av legevakt. Vi kommer kanskje tilbake til det. Ja, nei, vent litt. La oss ta det, med en gang. Men du, hva som gjør at det bedre å jobbe i Vikedalen her? Kan en lære av hverandre på et vis? Så er det noe der? Er det noe helt spesielt på en måte? Nei, altså, jobben er i stor grad lik i Vikedal. Den. Men, og det er vanskelig for meg å si akkurat hva det gjør at de har lykkes bedre i Vindafjord kommune og Etne kommune, som er to kommuner der de har fått det veldig godt til med stabil fastlegedekning, mens Sauda er jo ikke alene om å ha problemer. Det må jo være sagt, altså, det er jo ikke bare Sauda som sliter. Suldal for eksempel. Men det jeg opplever i Vindafjord kommune er at kommunen er veldig lydhør. At vi blir lyttet til, og at vi blir verdsatt. Og så tror jeg at av organisatoriske forhold så har legevakten, den interkommunale legevakten i Ølen, den har vært veldig bra for stabiliteten på fastlegesiden i Vindafjord og Etne. Legene er veldig fornøyd. Legene liker å jobbe der. Så utfordringen, selvfølgelig kan vi ikke overføre det direkte til Sauda, for det er en mye mindre plass. Så det forstår jeg, men jeg vil allikevel gi Sauda kommune i utfordring og prøve å tenke nytt rundt legevakt, og prøve å lage en legevakt der legene har lyst til å jobbe. Betyr det at du mener at Sauda kan gjøre dette her på egen kjøl, eller må de samarbeide med andre kommuner? Noe må endres. Jeg tenker at sånn som vi driver legevakt her i Sauda er gammeldags og ikke bærekraftig. Så kan en få det til lokalt i Sauda, men da må en gjøre betydelige endringer i hvordan vi driver. Eller en kan se på samarbeid med andre kommuner. Det er jo mange modeller for det. Jeg skjønner godt at folk i Sauda ønsker å beholde legevakten her, men jeg tror vi må tenke nytt, og jeg tror vi må se det opp mot, eller forstå hvor viktig det er å ha fastleger på plass og stabilitet på legekontoret. Det gjør også at den har mindre behov for legevakt. Disse tingene må ses i sammenheng. Stabilitet på legevakten i Vindafjord Etne, den interkommunale i Ølen, har gjort at det har blitt veldig stabilitet og alle stillinger er besatt i de kommunene. Se den sammenhengen. Kort ifra Adeltrid, ja. Så skal vi la salen for ordet, Tove Lise. Jeg sa innledningsvis at jeg hadde erfaring fra Vindafjord kommunestyre, og jeg satt i Vindafjord kommunestyre når vi diskuterte VES. Og jeg vet det er folk her inne som kjenner VES, Vindafjord, Etne, Sauda, Suldal, felles legevakt. Ja, hvis noen på landslaget i går hadde fått den pasningen som du fikk der, så hadde vi slått Spania, men ok. Men jeg vil hjelpe Håvard litt og si, ja. Lytt til. Kanskje, jeg skal ikke si at tiden er inne for å ta opp igjen og gjøre noe sånt, men jeg tror, skal vi få dette til å fungere, så tror jeg vi må se på det. Men Håvard, meg og deg skal snakkes litt etterpå. Ja. For, godt. Det var litt temperatur under den perioden. Ja.
Margaret. Nej, jag vill bara säga si att det var väldigt kloka ord och det handlar ju allt det du snackar om handlar ju om ledelse. Och det handlar egentligen om politiker också som sitter i ett kommunstyre och tar ansvar för agendan och sätter ting på agendan i kommunen om hur sen ska göra det och så syns jag det med relationen alla tillknytning till Sauda. För sist jag var här så var ju den morkonferensen som handlar om motivation, upplärning, rättledning. Och då var det jag husker inte om hun var svensk eller dansk, men hur snackade om kes ska te för att få folk tillbaka till distrikten. Och då sa ju där är ju ett sånt vindu när det är sån cirka 20 till 28 år. Og når jeg gikk dørbank her etter den konferansen, så traff jeg en som var sykepleierstudent, som var hjemme, men hun fikk ikke praksisplass her i Sauda, for hun kunne ikke få i egen kommune. Og det er jo litt tankekors, hvis en skal ha folk til å bli. Så det er der vi tenker på, hvor er sykepleierstudentene? Kan de være i egen kommune? Legepraksisplasset og de tingene der? Men snakke med ungdommen som er i studiet, og være sånn, ja, vi skal gjøre det hvis dere kommer her. Dere kan få bolig. Nå hadde jeg møte med Komfort Park, som holder på å se på bygging av boliger og eldreboliger her i Sauda, for å tilrettelegge for at ting kan være på et sted. Mm. Tenk deg da, hvis du kan bo en plass, og så kan du gå til fastlegen din, du kan få en fysioterapeut, du kan møte noen studenter, og du kan gå på tur opp i hei og etterpå. Legge til rette for at du kan leve og bo, og at du er ferdig på jobb når du er ferdig på jobb, sånn at du kan være med familie og barn. For det er noe som alle verdsetter, og som vi trenger mer av for å ha god helse. Da får Håvard ordet før vi lar salen slippe til. Nå sparker sikkert jeg i gang en helt ny debatt, men regjeringen vår har vært opptatt av bemanningsbyrå i byggebransjen. Der har han vært opptatt av å forby disse i helsevesenet og vikarbyråene, og den makten de har over kommunene å sparke i gang en runddans der vi byr opp hverandre på vilkår som egentlig ingen har råd til. Den businessen der, den er skummel altså. Og det lukter sånn New Public Management og Margaret Thatcher og den driten der av hele greia. Og dette her er farlig hvis den går i... Det er ikke Margaret Thatcher, det er Margaret Hagrup som står ja. Her. Ja. Men den går... Jeg skal ikke springe etter den ballen. Den går i en retning av en sånn todeling, og det tjener ingen altså. Ja. Ok, vi lar den henge der. Og så, Magnus, du er klar med mikrofonen. Da tar vi et par-tre innspill fra salen, hvis det er noen som har det. Det er det helt sikkert her i Sauda. Vær så god, si hvem du er, og vær kort og konsis. Jeg heter Ola. Jeg er tidligere Sundøl. Jeg flyttet til Sauda. Men det som er hele mitt inntrykk er at det er en ledelses... problem mye av det, altså ledelsen sitter alltid med ansvaret, uansett hvilket nivå ledelsen har. Og hvis Stortinget mener at vi må se bedre på dette med fastlege, så er det å legge litt mer penger i den potten og sørge for at det skjer der. Tross alt så er vi i Norge med sammenligner oss av og til med andre land. Vi har en lavere kostnad i helsesektoren per hode enn for eksempel amerikanerne som driver med det nye, moderne. Ja, skal vi se om det er flere? Vær så god, ta fram med. Karl Olafsen før. Dere snakker veldig mye om de ekspertutvalgene. Jeg har suttet i et par av de. Og det er kanskje det litt rart at dere tar oss i det til etterretning. For mye av det som Inger Cecilie kommer med, det har vært oppe i de ekspertutvalgene. Det er samhandling, samsnakking, jobbe i sammen og tiltrekke seg mennesker til kommunene. La ting legge til rette. Nå er jeg mest opptatt av psykisk helse og rus. Og du var inne på det med Håvard, med 650 tar livet av seg. Mye av det kan bli fanget opp, men da er det sånn som du sier at fastlegen må ha tid til dem. Men de kan også bli fanget opp mye tidligere enn hos legen. Og da er det det at de må, NAV og alle instanser må jobbe i sammen opp mot den enkelte pasient. Nesten 50% av pasientene har et eller annet med psykisk helse eller rus å gjøre. Det hørte jeg senest i dag av direktøren på sykehuset Ekeset. 50% av de personene er opptatt av psykisk helse og rus. Og de krever utrolig mye oppfølging,
så en fastlege ikke har tid til det i dag. Og dette her med at de skal dokumentere, og det er spesielt innen rus, så må de dokumentere, dokumentere, dokumentere. Og det sier alle ekspertutvalgene, det må de vekk ifra. Og det sier også legerne selv. Takk. Kan ta en til hvis det er noen. Nei, ser ikke noen. Jo, vær så god. Det var jeg der på fjerde rad. Ja, jeg heter Bjørg Ravne og har jobbet i helsevesenet selv, helsesøster. Det utvalget som er nedsatt for å kartlegge problemene på legekontoret, det kunne jo vært litt artig å høre om det kom til noe resultat, eller i hvert fall om de ser en overordnet problemstilling så politikerne eller administrasjonen kan settes til å løse. For en må jo kartlegge problemet på alle vis før en setter inn medisin som skal hjelpe. Og så er det en ting jeg lurer på. Når du er lege i Sauda, så er det jo et lite fagmiljø. Og jeg har tenkt at det er kanskje hospitering på sykehus på ulike avdelinger for de som var interessert. De kan se på hva pasientgrupper har, men man har noen med kreft, noen med kroniske sykdommer, leddgikt, forskjellige ting. Kanskje de kunne opparbeide seg en kompetanse med å få litt sånn veiledning og hospitering underveis. Og det er en ting til jeg lurer med det utvalget som er satt ned. Består det av, er brukerne representert? For det er jo i helsepersonelloven, eller hva det nå er, så er det i hvert fall brukermedvirkning veldig viktig å få fram brukerperspektivet når det gjelder opplevelsen. Ja. Ja, takk skal du ha. Da kan dere egentlig trenger ikke kommentere alt, men vi kan kanskje begynne med deg, Inger Cecilie. Ja. Jeg oppfattet at Bjørg snakket om den arbeidsgruppen som jobber med legesenter, organisering av legesenter og legevakt her i Sauda. Det ble jo bedt om politisk for cirka et år siden, vedtatt på desembermøtet i fjor, og så har den gruppen jobbet nå og skal legge frem en politisk sak før jul. Jeg tenker at det er kjempepositivt, at det endelig blir tatt tak i. Jeg føler at vi har ropt varsko i veldig mange år, uten at det har skjedd så veldig mye. Så jeg er glad for at det nå blir gjort og tatt tak i, og jeg er glad for at det virker som om kommunen nå ser på legesenteret og legevaktorganisering med nye øyne. Jeg er positiv til det jeg hører, og spent på den saken. Akkurat når det gjelder innholdet og medlemmene der, så vet ikke jeg detaljene rundt det, men jeg er veldig spent på og har høye forventninger til hva som vil komme ut av den saken. Det er på høy tid at den snur alle steiner, for Sauda fortjener bedre enn sånn som det har vært. Ja, her var det ledelsesproblem, det var rus og psykiatri, og det var hospitering som var en det som ble kastet frem. Noen som vil kommentere, tror vi det ikke. Ja, nå snakker jeg om det nasjonale. Her er vi sånn at vi snakker på medis, at vi vet hva vi sier. Og i det allmennlegeutvalget, jeg klarer ikke å huske i hovedet mitt om det var bruker med der, men det kan jeg finne ut når jeg kommer ned på stolen og kan gå inn på PC-en eller på telefonen min, så skal du få et svar på det. Men jeg har lyst til å ta opp det som du sier om hospitering, for det er utrolig spennende. Og det sier helsepersonellkommisjonen noe om. De kaller det noe så spennstig som hushytte. Altså, det betyr at du jobber både i førstelinje, altså i kommunehelsetjenesten og spesialisthelsetjenesten. At du har litt en stilling her, litt der, bygger veksler på det. Men klart, skal vi få det til, så jeg har vært tillitsvalgt i mange, mange år, og da skal vi ha arbeidstakerorganisasjonene med oss når vi går inn på og ser på sånne ting. Men jeg vil bare si at det også er en av de gode ideene som er kommet opp i det arbeidet som en har gjort. Så får en se om en lykkes med det. Ja. Jeg kan ta litt til det med tid. En har jo valgt å ta ned listelengden til 850, som er veldig lågt i forhold til nasjonale standarder, som ofte er på 1200 pluss pluss.
Så det jo gjort for å dempe arbeidsmengden, da. Men det øker jo igjen rekrutteringsproblemet, for det betyr at en må ha flere leger. Så det jo gjort som et tiltak for å dempe på arbeidsmengden, da. Dette med rus og psykiatri som ble trekt frem her, altså, er det de erfaringer også at både at det er til stede i veldig mange tilfeller som du kommer bort i, og at det er for dårlig koordinering mellom de forskjellige instansene når det gjelder den problematikken? Ja, jeg kan i hvert fall si at både rus og psykiatri er en veldig viktig del av fastlegejobben. Og vi har tett oppfølging av mange med den type problematikk. Og igjen kan en jo bare komme tilbake til at jeg tror det er ekstremt viktig i oppfølging av kronikere, men kanskje spesielt de som har problematikk innenfor rus og psykiatri. De er spesielt avhengige av å ha en lege som kjenner dem, og har en relasjon til de over tid. Det tror jeg er helt uvurderlig, og det kan trolig forebygge en del forværelser, innleggelser. Mm. Og jeg vil gjerne komme med et poeng hvis jeg får lov. Mm-hmm. For at jeg er fastlege, men jeg har også jobbet med forskning. Og en snakker jo mye om dette med kontinuitet hos fastlege, og at det er ekstremt viktig, og at det er ensbetydende med kvalitet. Jeg har selv sagt det mange ganger. Men det som er interessant er jo at det er underbygd med forskning nå. Det har vært en stor studie fra det allmennmedisinske forskningsmiljøet på Universitetet i Bergen, der en studie fra 2021 viste at dess lenger du har hatt den samme fastlegen, dess mindre blir du innlagt på sykehus, dess mindre bruker du legevakten, og dess mindre risiko har du for å dø. Altså, fastlegekontinuitet gir mindre sykelighet og mindre dødelighet. Og det å kunne vise den sammenhengen så tydelig som den studien viser, altså du ser hvordan risiko for både å bruke legevakt, sykehus og dø går ned linært med antall år du har hatt samme fastlege, det er veldig interessant. Så det understreker bare hvor mye som står på spill i det spørsmålet som vi diskuterer ja, i kveld. Ja, og så er det greit å vite at det er ikke bare noe jeg sier. Nei. Stadig flere studier, mange utgående fra det allmennmedisinske miljøet i Bergen, viser nettopp dette. Det er masse forskning på kontinuitet nå, og en lege som har jobbet her i Sauda, Sahar, for de som husker henne, hun skal nå snart disputere og ta doktorgrad på akkurat det med kontinuitet og betydningen av det i en fastlegesammenheng. Ja. Tove Lise, kort hvis det var replikk til dette skal... Det var replikk. Det handler om liv og død, å ha en fastlege eller ikke. Det er helt riktig som du sier. Og, det er jo der, og dette med listelengde, dette med de legene som har lister med såkalt, et grusomt ord, men tunge pasienter, altså som har mange sammensatte diagnoser og trenger mye hjelp og oppfølging. Det er jo derfor regjeringen gikk inn og gjorde noe med basistilskuddet, for at legen kunne gå ned på antall pasienter han hadde på liste si, uten å tape penger på dette. For dette henger jo sammen. Mm. Margaret, du vil kanskje si noe om ledelse, du? Nei, jeg vil si om forskning. Ja, det hører jeg veldig på. Og, for jeg har jo hatt noen diskusjoner med kommuneleger og leger rundt omkring for å forberede meg til dette temaet. Og da sa jeg det at jeg hadde jo ikke trengt en fastlege. Men så kom nettopp det poenget med den forskningen som er så viktig, og det er jo evalueringen av fastlegeordningen i 2019, sa jo nettopp det med kontinuiteten og stabiliteten, og hvor viktig den er. Men så tror jeg ikke at alt kan løses med penger, for vi hadde jo en forpliktende handlingsplan i 2020. Det har blitt tilført ganske mange millioner år for år til den ordningen. Men jeg tror ikke legerne sier at det er mer lønn de vil ha, for leger tjener ganske godt i dag. Men det legerne vil ha, de vil ha mindre arbeidsbelastning. Og da må vi se på oppgavefordelingen, vi må se på hvordan arbeidsgiver styrer dette her. Vi har ikke snakket noen ting om velferdsteknologi i dag, og teknologimuligheten den kan avlaste på. Hvordan kan en samarbeide? Hospitering på sykehus synes jeg er kjempebra. Og jeg var jo imponert over den måten Suldal jobber med sykepleierstudenter. Kan en gjøre det innenfor helsevesenet og for folk som skal inn og være fastlege i Sauda? At du blir kjent med hele kommunen, alle tjenestene, kanskje har en møte på tvers der en diskuterer ting. For det handler jo til syvende og sist om at da, i en travel hverdag så har en ganske mange tøffe menneskemøter med hele spekter av folk som trenger behandling på ulike nivå.
Og det å sitte der helt alene og gå hjem til en familie etterpå og lure på om var den beslutningen jeg gjorde der rett, den ganske tung. Derfor handler det om å bygge det laget rundt. Og det jo en av mange ting som det ekspertutvalget, det godt å korrigere litt fra salen, men det nasjonale ekspertutvalget har jo sagt det, det handler om å skape team, det handler om å skape mindre risiko for å overta legepraksis. Det er jo ganske mye for en ung, nyutdannet lege hvis en skal overta en praksis, så skal du betale deg inn ganske mye. Tør en gjøre det i alle deler av landet med den risikoen det har? Og ja, der er mange ting vi kunne diskutert, men... Jeg har lyst, det går mot slutten, men jeg har lyst til å lufte perspektivet litt. Det går ikke noen vei tilbake til den tid da distriktslegen gikk ut i båd i storm midt på natta, for det at han visste at når noen ringde, så var det for det at de var døden nær. Helsepersonellkommisjonen er jo inne på det at kanskje vi må justere forventningene våre til både hva en jobb skal kreve, og hva vi som pasienter eller brukere kan forvente. For de sier det blir ikke nok folk å ta av på helsesektoren heller i året fremover. Nå er det omstritt, men hva tenker dere om det? Altså, er vi kommet til en grense for på en måte, hvor mye velferdsstaten kan levere i et land som Norge? Tove Lise. Ja, det er jo noe vi kom inn på. Det som vi skulle egentlig kunne snakket om i hele kveld og i morgenkveld og flere kvelder. Dette med å prioritere. Altså, helsepersonellkommisjonen sier noe som du har rett sagt. Vi går før tom for folk, før vi går tom for penger. Det sier den. Men så handler det om prioritering. Og da er vi inn på en sånn... For de som leser Haugesunds aviser inne i Sauda, så var det en lege på Haugesunds sykehus som var ute og hadde noen tanker kring dette med... Altså, hva tid er nok behandling? Det er veldig sånn etisk og veldig vanskelige diskusjoner å ta. Da ble jeg utfordret av Haugesunds avis, og jeg støttet den legen på mye av det han sa. For av og til, og det vet legen mye bedre enn meg, så er den beste behandlingen å stoppe videre behandling. Men da er du der inne. Da står du som helsepersonell i en veldig krevende situasjon, for du har pårørende som har forventninger. For vi har jo et helsevesen i Norge, og det skal vi være glad for, hvor du får hjelp når du trenger det. Det er ingen som spør hva det står på bankboken din når du kommer, eller om du har forsikring. Og heldigvis for det, og det skal vi fortsette med. Men da tror jeg gjerne vi må nærme oss det vanskelige temaet der som heter å prioritere. Hva tenker du, Inger Cecilie? Ja, vi er jo alle ledd i en samfunnsutvikling, og samfunnsutviklingen har jo gått veldig i retning av det som jeg kaller for sjekktegg-samfunnet. Vi blir jo bombardert med velmeint informasjon om alt en må sjekke seg for til hver tid, selv om en kanskje føler seg frisk. Og alt dette, summen av alt dette, som er velmeint og bra i mange tilfeller, men en kan jo lure på om det av og til har nådd et mettningspunkt der nok er nok, ja. For jeg er også bekymret for at... etterspørselen er helt umettelig på en måte. Altså at selv om en får flere folk innenfor helse, så er behovet bare, altså det er umettelig. Og da må en jo gjerne se på dette her med, jeg leste en kronikk nylig som tok for seg det som kaltes medisinsk måtehold, og det oppfatter jeg jo litt det som blir snakket om her også, at kanskje må vi som jobber få støtte fra myndighetene når det gjelder hva vi ikke skal gjøre, sant? For det er ganske grenseløst. Fastlegejobben spesielt er helt grenseløs. Alt er vår jobb. Altså, det er ingenting jeg kan si at nei, det er ikke mitt gebet, sant? Alt havner hos fastlegen, alt er min jobb. Og den grenseløsheten er jo utfordrende. Og der kunne jeg nok gjerne trengt litt sånn, ok, skal vi diskutere litt hva vi ikke skal gjøre? Generelt i helsevesenet. Ja, Margaret. Ja, jeg tror vi må diskutere litt hva en finansierer og hva legerne får premiering for. For et eksempel er jo også utenforskapet som en ser nå om ungdom som faller utenfor.
snakket jeg med kommunelegen i Suldal, og så sier at den jobben med å ringe og ta en ekstra telefon når du har en ungdom inne på fastlegekontoret, kan faktisk gjøre at den ungdommen ikke faller utenfor skole og alle de tingene. Og det har med finansiering å gjøre, det samme med rusmisbrukere med ulike vaksiner som du ikke blir premiert for å ta, som man kan ta forebyggende. Så tror jeg sykefravær, altså høyt sykefravær, den mest lavthengende frukten, tror det eller ikke, tror dere det? Det er jo selvfølgelig ledelse som reduserer sykefraværet. Så det kommer man ikke utenom, og så er det et kjempestort tema det med hva som er god helse og hva vi skal prioritere. Men jeg var på et foredrag med Jørgen Skavlan, som er lege for noen år siden, og han snakket om en eller annen, jeg husker ikke navnet på henne, men det var i hvert fall en som var 90 pluss, med titanhofte og kols og en del sykdommer som han behandlet henne for. Men når hun gikk ut fra døra hans, så sier hun, ja, Jørgen, helse har jeg i hvert fall i behold. Og det er et godt bilde på det vi må snakke mer om, og det kan være god helse i å være på jobb og ha et godt fagmiljø, og trives og vil gå på jobben. Uansett om du er lege, eller om du er politiker, eller lærer, eller sykepleier. Rast for disse. Ja, og tilbake igjen til prioritering, og da handler alt om folkehelse. Da handler det om livets begynnelse. Altså, hvordan stiller vi opp? Hva samfunn har vi skapt? Hvordan skaper vi god helse for mor mens hun er gravid? Hvordan skaper vi god helsestasjon etterpå? Gode barnehager, gode skoler, alt dette her. Alt dette henger sammen. Gro, jeg drar alltid fram Gro, Harlem Brundtland, hun sa alt henger sammen med alt, så fastlegeordningen handler faktisk også om folkehelse, og begynner i bånd. Jeg er tilbake igjen til den mye omtalte helsepersonellkommisjonen. Du blir ganske nerdete når du leser mange sånne NOU-er, men den har en trikant, og den er helt tydelig på hvor vi nå, fremover, må sette inn støtet på seg, altså det hvor vi skal prioritere, og det er på det laveste nivået. Spesialisten, han er på toppen i trekanten. Den skal vi bruke minst av. Er det noen i salen som da sitter og brenner med et spørsmål som de ikke har fått stilt, så er sjansen nå. Vær så god. Hvor er mikrofonen? Der. Er det for navnet? Jeg heter Tor Erling Mo. Jeg sitter og tenker på hvor mange leger, det høres gjerne løy ut, men hvor mange leger han trenger for å få en legevakt i Sauda, sånn at legene blir varende her. For jeg synes for en del år siden så hører jeg rykter, altså det jeg møter ikke var på selv og hører hva de sa, så kaller jeg det for rykter, når jeg har hørt det gjennom andre. Men da var det møte her, der legene ville ha, ja, det ble for mye vakt og for travelt, og de hadde møte med kommunen. Og da ble det blankt nei, i alle fall til oss å få flere leger her inne. Så det synes jeg måtte være litt interessant. Jeg hadde en ting til, men jeg begynner å bli så gammel, det datt ut, så jeg får heller se om du kom igjen. Ja, det var ikke et spørsmål om hvor mange leger du trenger for å skru i lyspæra. Nei, flott. Det er et kjempegodt spørsmål, og det kan både Inger Cecilie og kanskje Håvard gi et svar på. Hvor mange leger trengs egentlig for å få til skikkelig legevakt? Jeg kan begynne. Hvis en ser på antall fastlegehjemler her i Sauda, som er 6, og antall innbyggere i Sauda, som er 4600 noe, så er vi jo egentlig godt stilt hvis det hadde vært leger i stillingene. Det er egentlig god fastlegedekning i forhold til befolkningen, men som Tor Erling peker på, så er det jo det med det å ha en lokal legevakt kompliserer bildet en del. Det krever mer folk enn det ville gjort ellers. Så bare i forhold til fastlegedekningen så mener jeg jo at vi er egentlig er seks bra, men en kan trenge flere leger hvis en vil ha en lokal legevakt på den måten som en har nå. Og det som jeg mener skjedde feil den gangen i 2015,
I 2015 så ombestemte jo politikerne seg. De sa nei til interkommunal legevakt og ja til lokal legevakt. Greit nok, men så skjedde det ikke noe mer. Og det er litt av problemet, mener jeg. At sier en A må en sier B, da måtte en også sitte på. Greit, vi vil ha legevakt i Sauda, men hvordan skal vi ruste den sånn at den er bærekraftig og fungerer for fremtiden? Svært lite har skjedd. En har legevakt på samme måte, og det mener jeg er uheldig. Nå skjer det heldigvis noe med denne nye arbeidsgruppen som skal legge frem en politisk sak. Da må en se på dette med nye øyne og snu alle steiner, enten en velger å ha legevakten lokalt eller inngå et samarbeid. Håvard? Jeg håper jo ikke kommunen har sagt blankt nei til flere leger, da. Det tror jeg ikke de har gjort. Men hvor mange leger, ja. Spørsmålet er jo hvor lenge klarer vi oss med de vaktordningene vi har med alenearbeid. Klarer vi oss fremover alene? Det er jo et spørsmål som man må løfte opp når man skal behandle den saken fra administrasjonen. Men når det gjelder legevakt, så er det jo gjort forsøk på satellittbasert legevakt, der en har på visse tider av døgnet, kan en prøve, med vaktavende sykepleiere, som tar grønn respons, trenger en lege til å ta grønn respons, altså typisk kutt i fingeren eller et eller annet. Så det er jo ulike ting en kan se på, da, men jeg har ikke hele svaret der. Altså. Da var det spørsmål nummer to. Ja, det var, er det noen lokale førninger over hvor langt man må reise hvis man må til legevakt og, utenom åpningstid? Tenk på for eksempel, det er vel en time fra Sauda til Øl, og det er jo i Ryfylke her, så er jo det ganske langt i forhold til andre. Så det kunne også vært interessant å høre om de har noe formening her, om han må til med om han må ha legevakter i Sauda, eller om han kunne fått noen andre ting. Men kan i alle fall ikke vente på den tunnelen, tror jeg, for den tror jeg aldri kommer. Ja. Nei, er det, er det lovlig å ta en liten vits? Ja, ja, ja. Jeg tenker på han gamle doktor Østvold, var det ikke det han heter, som var på Sand i Ryfylke for 100-150 år siden. Han var gyselig og hastig av seg. Hvis de forstyrret han i middagskvilen, så føk han til himmelsmeste. Så var det en sylddøling som kom opp. Han hadde så vondt i ryggen og innan med det andre, så måtte han opp i en tropp i annen etasje. Det må ikke ha vært noen andre folk, og så forstyrret han rett og slett legen. Og han eksploderte, og det enda med at sylddølingen ramlet ned troppet i en etasje. Så reiste han seg nå opp igjen, og så sier han det da opp til doktoren som sto oppe og så over dette. Hvis dette ikke hjelper, skal jeg komme igjen da, sa han. Ja, er det noen som vil komme? Ja, jeg vet ikke om du må moderere dette her med fastlegen og liv og død og sånt etter denne her, men det var i gamle dager. Er det noen som vil kommentere dette med maksgrenser for hva som er forsvarlig avstand? Finnes det noen retningslinjer for det, tror jeg, Lise? Det burde jo jeg ha huskt og visst, men beklager, jeg gjør ikke det. Men det som var jo sist da, når Vess prøvde å diskutere dette, så var det jo at da skulle legevakten ligge i Ølen. Så, men jeg klarer ikke å ta frem i hovedet mitt om vi diskuterte noe, om det var noe sånn, altså, hvor lange tid. For du har også Suldal, sant? Du har Nesflaten, som skulle ligge i Ølen. Så, men jeg klarer ikke å huske det, beklager. Jeg tror det kanskje det anbefalinger at så og så stor andel av befolkningen skal nå legevakten innen en time, for eksempel. Men jeg tror ikke de er, jeg tror ikke det er helt sånn strikte regler på det. Og det var i hvert fall ikke problematisk at Sauda og Suldal skulle delta i samarbeid i Ølen tilbake på det tidspunktet.
Altså, der jeg kommer fra seg 20 minutter langt når en diskuterer legevakt ja. På Jæren, så det alt relativt, tenkte jeg. Alt relativt. Og så synes jeg det var et betimelig spørsmål som kom i slutten for en diskutere hvor mange leger trenger for å ha legevakt i Sauda. Så spørsmålet er, skal en ha legevakt i Sauda? Hvor skal en? Altså, en må utvide perspektiv litt når en tar debatten. Og så hadde det vært veldig, jeg skal innrømme, jeg har ikke lest det utvalget som har jobbet her lokalt, men det hadde jo vært interessant å sitte på det også. For det er jo noe med å se hva faktisk de som er her sier. Ja, det ble veldig spennende. Jeg er veldig positivt til det, og som sagt så skal det legges frem som en politisk sak før jul. Så. Der får du, Håvard, litt lesestoff. Ja, da er vi til veis ende, men jeg har lyst til å stille deg, Håvard, et spørsmål helt avslutningsvis. For nå har du nettopp begynt. Du skal være ordfører i 4 år, og så skal du kanskje studere til lege, eller ta nye 4 år, hva vet jeg. Men la oss ta de første 4 årene da. Hva håper du aller mest at du har fått gjort på dette feltet som vi nå diskuterer om 4 år? Det er vanskelig. Vi får jo den saken fra administrasjonen, der skal det tas en beslutning. Og jeg tror også at noe må gjøres. Det er ikke bærekraftig som den driver på i dag. Men målet må jo være at den klarer å rekruttere flere leger som velger å bo her og være fast ansatt. Det må jo være målet, tenker jeg. Og da må jeg kanskje prøve ulike modeller. Intervallturnus i fastlegeordning kan være en ting. Satellittbasert legevakt noen ganger kan være en ting. Interkommunalt kan være en annen ting. Så jeg tør ikke helt å konkludere før jeg har fått administrasjonen sin sak. Men målet er jo helt tydelig. Det er flere leger som bor i Sauda og velger å jobbe i Sauda. Nå tenkte jeg at jeg skulle han få avslutta med sånn knall ja, men punchline, men så ber jo disse damene om ordet da, så og jeg er en snille mann, så du skal få lov begge to. Ja. Målet må være å være en god arbeidsgiver, sånn at folk har lyst til å komme og jobbe her. Da blir de også boende. Ok, det var et godt råd. Og så jeg har en punchline. Ja. I tillegg til at Sauda folk fortjener bedre. Where there is a will, there is a way. Altså oversatt, hvis en vil, får en det til. En ser at de kommunene som vil få til dette, og går i dialog med legerne om fleksible løsninger, de får det til. Så where there's a will, there's a way. Jeg har tro på at Sauda kan få det til. Og som den gode sosialdemokraten sa. Som den gode sosialdemokraten Olof Palme sa, politikk er at vilja. Ja. Takk for at dere kom. Og takk for at dere var med.